Froda og dragehesten. I et fjernt land, der skyene svever over de høye fjellene og solen skinner over fruktbare grønne marker, bodde en gutt ved navn Froda. Froda var kjent i landsbyen sin for sitt mot og sin visdom, og han drømte alltid om å bli en stor ridder som skulle beskytte sitt land og sitt folk. Men han hadde ikke våpenet eller hesten som passet til en edel ridder. Livet i landsbyen var stille og fredelig, men Froda følte i sitt hjerte at større eventyr ventet på ham. En dag, mens han vandret gjennom skogen nær landsbyen sin, oppdaget Froda en skjult dal. I hjertet av dalen var det et magisk vesen og en dragehest, dens kropp sterk og muskuløs, dekket med skjell som reflekterte sollyset. Dens øyne var vise og gamle, og den sto stille i engen som om den ventet på ham. Froda nærmet seg skapningen forsiktig, hjertet hans hamret av spenning og frykt. Dragehesten senket hodet og talte med en stemme som vinden som blåser gjennom trærne. Jeg har ventet på en ridder som er verdig. Du har hjertet til en sann kriger, men kun hvis du beviser din verdi, kan du ri på meg. Froda spurte, hvordan kan jeg bevise min verdi? Stemmen hans ristet, men den var full av besluttsomhet. Dragehesten nikket og pekte mot de fjerne fjellene. Det er et beist som flyr gjennom himmelen, og truer landet og folket. Du må beseire det, og da vil du bevise din verdi til å ri på meg. Uten å nøle, satt Froda seg på ryggen til dragehesten og følte skapningens kraft strømme gjennom ham. Sammen fløy de gjennom himmelen, raskere enn vinden, på vei mot fjellene hvor beistet ventet på dem. På vei dit, fløy de gjennom tette skoger og raske elver, vinden raste rundt dem som om den dyttet dem mot målet. Froda spurte mens han så på dragehesten, er dette verdighetsprøven? Er eventyret kun å bekjempe monstre? Dragehesten svarte med en rolig stemme. Prøven er ikke bare i fysisk styrke, men i å vurdere situasjoner og se bak handlingene. Du må være modig og klok. De nådde til slutt toppen av fjellene, hvor beistet, en gigantisk fugl med vinger svarte som natten, sirklet over dem. Skapningen skrek, og en kulde raste gjennom Froda, men han nølte ikke. Han trakk sverdet sitt og så på dragehesten med et kraftig brøl, kastet dragehesten seg inn i kampen. Bestien kastet seg mot dem, men Froda og hans nye følgesvenn var raske. Den unngikk manøvrer i luften, hver bevegelse presis, hvert slag kraftfullt takket være deres ferdigheter, begynte beistet å føle utmattelse.
Etter en intens kamp, ga Froda det siste slaget, og den gigantiske fuglen falt til bakken, beseiret. Når beistet falt, lette skyene, og dragehesten landet elegant ved siden av Froda. Den senket hodet sitt i respekt. Du har bevist din verdi. Fra denne dagen vil du være min rytter, og jeg vil være din hest. Froda følte en bølge av stolthet og takknemlighet. Sammen vendte de tilbake til landsbyen, hvor folkene jublet for den modige krigen og hans legendariske stid, dragehesten. Og fra den dagen fremover ble Froda og dragehesten uatskillelige, og båndet deres ubrytelig. Froda fortsatte med sine oppdrag med dragehesten, og stoppet aldri med å beskytte folk og bekjempe urettferdighet. Han oppfordret alltid andre til å være modige og kloke som han var. Froda og hans legendariske hest ble husket i generasjoner som et symbol på mot og ære. Leksjonen fra historien. Ekte styrke kommer ikke fra kroppen eller våpenet, men fra hjertet og sinnet. Ekte mot ligger ikke bare i å bekjempe monstre, men i å overvinne indre frykter. Froda hadde et hjerte fylt med mot og tro på edle verdier. Den største utfordringen var å møte sine indre frykter og overvinne dem. Samarbeidet med dragehesten gjorde dem sterke. Ingen kan oppnå storhet alene. Suksess krever tro på seg selv og vilje til å fortsette. Froda ble den ridderen han alltid hadde drømt om etter å ha møtt utfordringene. Livet handler ikke bare om fysisk styrke, men om mental og emosjonell styrke. Vi må være villige til å kjempe for det som er rett.